Da det en glede å ønske velkommen til nok en landskamp med Norge. Det begynner å bli lenge siden Martin Sjøgrens mannskap var I aksjon. Det var bortekampen mot Wales den 27. oktober 2020 som var siste gang laget spilte. På grunn av koronasituasjonen så har det blitt kansellert kamper mot Færøyene og Hviterussland. Men nå det klart for landskamp og I Brussel. Der skinner sola og det nydelig vær. Det flotte spilleforhold på King Badois stadion I Brussel som tar mangfoldig med tusen med tilskuere, men akkurat I dag så det ganske tynt besatt på plassene. Her det norske lagets reserver. Vi skal gå gjennom lagoppstillingene om ikke så lenge. Vi venter på Norge og dagens motstander Belgia. Og dette da en kamp mellom Norge som ligger på en 11. Plass på rankingen til det internasjonale fotballforbundet FIFA, mens Belgia nede på en 17. Plass, men det samtidig deres beste resultat gjennom historien. Og Karl-Erik Torp, det jo sånn at Belgia jo en stor fotballnasjon. De tok et skikkelig krafttak på herresiden, som har ført dem til topps på FIFA-rankingen for herrer, men på damesiden så venter man på at de skal ta dette steget som herrene har gjort for foreløpig, så det ikke helt der. Nei, de har startet den prosessen og I gang, men det klart de har ikke tatt de store stegene helt enda. Vi ventet litt på det, de slo oss I EM I 2017, og da tenkte man at nå kanskje Belgia forbi oss for godt, men det har det ikke vært, og de har stoppet litt opp, men at Belgia kommer til å være en god fotballnasjon på kvinnesiden fremover, og om 10 år kommer det et veldig bra kvinnelandslag, det jeg ganske sikker på. De jobber iherdig og vet hva de skal gjøre og hvilken de har historikken og erfaringen fra guttene. Vi har det, og så får man se om man klarer å ta steget ytterligere opp under treneren her Yves Cernels, som 48 år gammel, og han har faktisk hatt nå I mars 10 års jubileum som trener for Belgia. Tidligere lagkammerat med Kjetil Rekdal I Lierse, faktisk på starten av 90-tallet. Da fikk han blant annet kallenavnet Donald Duck. Og så får vi se da om han viser frem det flotte løpesettet sitt ute på sidelinje her I løpet av ettermiddagen, Karl-Erik. Her I hvert fall belgierne. Og det et landslag som består først og fremst av spillere fra hjemlig liga, og ikke minst da Anderlecht, som den store klubben også på damesiden I Belgia. Ikke overraskende, men det forteller også en historie når de store klubbene som Anderlecht, Standard Liège og Brugge, for å nevne noen, satser skikkelig på å komme opp I toppen I hjemlig liga, og også klare seg bedre internasjonalt etter hvert. Her har vi belgierne som stiller I helrødt I dag. De har et par profiler som vi skal komme nærmere inn på om få strakser, men det ikke så lenge til nasjonalsanger, og da det ikke noe vits å sette I gang de store utgreiene egentlig. Vi spente på hva Martin Sjøgren og hans gjeng har klart å få ut av denne perioden. Nå har det vært mange teamsmøter med spillerne I løpet av de siste månedene, men nå det endelig landskamp igjen, den første I 2021, mens Belgia har spilt to kamper. Det har bare gått sånn egentlig skikkelig dårlig. Tappte 2-0 for Tyskland, og så tappte de 6-1 for naboene fra Nederland. Den Svenok, de ute etter et like godt resultat minst som de fikk I EM I Nederland I 2017 da de slo Norge. Da var Ingrid Movold med. Mesdames et messieurs, nous vous demandons de rester debout pour l'hymne national de la Belgique.
Ja, Justine van Havermaat som vi hadde der I bildet, den høye belgieren med nummer 10 på ryggen. Hun jo en av de spillerne som man kjenner best. Hun har jo en fortid I Røa og spiller nå I LSK Kvinner og også kaptein på dette belgiske laget I sin landskamp nummer 24. Men legg merke til nummer 9, Tessa Villart. Hun til vanlig kaptein og hun toppskårer med 50 mål på 96 kamper. Og det så noe ut som det var Bullard som var kapteinspinn akkurat I det bildet, hvis jeg ikke tok helt feil. Vi får komme tilbake til det når vi ser avspark. Og det var I hvert fall Belgias lagoppstilling med Vullert da, nummer 9 og nummer 16, det Cagny som spillere som vi må være oppmerksomme på. Her på Norge så går Martin Sjøgren I dag for noe som ser ut som 4-2-3-1 med Monum og Syrsta Engen sentralt på midten og Guro Reiten I en tierrolle bak Karina Sævik på topp. Og det å se Guro Reiten sentralt I banen, Karl-Erik, det noe som man har vært ute etter. Ja, vi har jo egentlig etterlyst det... Stort sett I hver landskamp. Hun jo en spiller som vant til å se inn I banen, både I Chelsea og når vi husker den fra LSK Kvinner, og god inne I mellomrommet der hun blir rettvent. Har spilt mye venstrekant for landslaget her, og da har hun blitt dratt veldig inn I banen. Siste kampen har vi egentlig sett Caroline Graham Hansen, som har spilt som second striker, da, og blitt litt sånn den mellomromsspilleren. Jeg ser for meg at Guro Reiten kan løse det veldig bra, ha alle ferdigheten til å være en bra link-up-spiller med Sævik på topp. Cassandra Misopo med nummer 23 på ryggen hadde vi. Hun et arbeidsjern på midten, og så ser vi da at det Villart som har kapteinspinne for Belgia, og Ingrid Mo Voll kaptein for Norge. Men du var inne på Caroline Graham Hansen. Hun pleier jo å spille de aller fleste landskamper, men hviles I dag. Hvorfor det? Nei, hun har en kjenning I en ankel, hatt en skade I ankelen, og vi har sett det I Barcelona også, at hun ikke har spilt så mange fulle kamper og vært spart litt, rett og slett. Og det samme egentlig signalene fra landslagerne, at de tar ingen sjanser. De får se litt hvordan det går ut av uka nå, og hvor mye minutter de får, men det klart at hun jo vår store stjerne, og det ikke vits å risikere noe I disse kampene. Det var litt grann misforståelser med hva som skulle til her I starten, men nå vi I hvert fall I gang hvert øyeblikk, og det Belgia I sine røde drakter som har avspark. Mot et Norge som vi spente på. Jeg jo ikke til å legge skjul på det at siden det lenge siden forrige landskamp og det mange spillere I troppen som har minimalt med kamptrening da, av de spillerne som I toppserien, så utgangspunktet litt ekstra spesielt. Og det bærer jo kanskje da preg av også lagoppstillingen her, Karl-Erik, for Martin Sjøgren har jo først og fremst gått for spillere som spiller I England. Det en håndfull spillere ute på der som spiller I Superliga, og så det to stykker som spiller I Bundesliga, og så det Frida Monum I Linköping, og så har man også da måttet gjøre et bytte helt på tampen for Maria Torisdotter. Hun skulle egentlig spille, men på grunn av en liten muskelskade, så spiller ikke Norge og Manchester Uniteds midtstopper. Det betyr at Tuva Hansen, som fersk ankommen til Sandviken, med nummer 6 på ryggen, midtstopper sammen med Kristine Leine. Og det midtstopperparet der, det skal jo bli interessant å se hvordan klarer seg på dette nivået på et landslagsnivå. Ja, så får vi se hvor mye det blir utfordret da, dette belgiske laget som fremover I banen virker litt spett. Men det klart det jo en fin midtstopper duo og Leine som har jo vært I skorpen til landslaget, vært inne litt ute, litt inn og ut egentlig. Vi tar mot dette innlegget først. Nå mot Reiten med nummer 16. Movold som står høyt I banen med nummer 2 spiller jo vanligvis høyre bekk Ingrid Movold, men venstre bekk I dag Cecilie Reddish Kvamme fra West Ham, hun på høyre bekken for Norge mot Belgia. Her det Syrsta Engen fra Wolfsburg I Bundesliga. Her Sævik som I presse på høyre bekk Delåse. Ut fra Justine Odør som keeper, en av 7 andre rette spillere I denne startoppstillingen. Så må man da passe på sekseren også da Tine de Cagny som målfarlig, men hun ikke spesielt rask. Det et lite handicap for de Cagny, som tidligere har spilt I Vålerenga faktisk I 2016. En nyttig erfaring for en av profilene I dette belgiske landslaget. Ja,
Cecilie Fiskerstrand keeper for Norge. Som vanlig har hun tatt over første keeperrollen etter Ingrid Hjelmseth, som hadde den I en årrekke. Ja, vi jo vant til å se et midtstopperpar med Torisdotter og Maren Mjelde, som har egentlig spilt der fast hele tiden, og det Det ok å se nå en kamp hvor vi får testet en annen konstellasjon. Nå jo Maren Mjelde ute med kneskade, og Torisdotter, som nylig har gått til Manchester United, hun har en muskelkjenning, som hun sa, Christian, så vi greit å få testet ut noen andre også. Ja, Maren Mjelde, som du sa, skadet, heller ikke en spiller som kommer til å vare for alltid. Norges kaptein. Så det greit å se etter noen alternativer. Ingen som vinner denne. Movold til Emilie Håby, som får innlegge fra LSK-spilleren. Og så det Håby som blir taklet ganske stygt. Kommer seg opp I knestående her etter hvert, LSK-spilleren. Så det Engen som gjør denne viktige jobben da, med å vinne ballen tilbake på midten. Der med sola I øynene for Cecilie Reders Kvamme. Som får sin landskamp nummer 4 I dag, West Ham-spilleren. Her Kristine Leine, hadde jo egentlig en bakre femmer, inkludert keeper, hvor alle spiller I England. Siden Tuva Hansen har kommet inn. Så har Sandviken også fått en representant inne på dagens landslag. Her har vi Leine til Kvamme. Det klart det en veldig spesiell inngang for Martin Sjøgren I landslaget, og egentlig alle spillerne I dette her. Altså noen spillere som holder til I Norge, noen I England, noen midt I sesong, noen får ikke lov til å trene med kontakter, møter andre gang, de spillerne fra Viken, så... Så det veldig forskjellige grunnlag spillerne har, så det har vært helt klart at de har tatt en vurdering på det inn mot den første kampen her, og så jeg helt sikker på at de hjemlige spillerne kommer til å spille mer I den andre kampen, hvor de har fått en god uke nå med kontakttrening og vært sammen. Ja, det Belgia som første motstander, og så det Tyskland, som nummer 2 på FIFA-rankingen, og som da slo Belgia 2-0 tidligere I år. Neste motstander for Norge, så det betraktelig tøffere motstand enn det man får I dag, og 2-0-resultatet til Tyskland, det kunne vært mye mer, for Belgia ble egentlig kjørt over av tyskerne I den landskampen. Innlegget fra Håvi, der belgierne I overtall, og så kommer vi nesten til avslutning. Det var Eikeland, og så det Sirsta Engen I returrommet. Movold, som skyter, ikke akkurat noe målmaskin på landslaget Movold, spiller sin landskamp nummer 76 I dag. Står bare med 3 landslagsmål tidligere, men prøver seg her I hvert fall, men blir litt langt hold. Ja, det et innlegg, og den gode gamle LSK-kvinner venstre siden da, som vi husker så godt med HV og Movold, som ikke trenger å ha så mange treninger før den linken sitter godt, så vi kommer til å se mye angrepp på vår venstre side. Eikeland som blir tatt. Isabel Iliano, som spiller I Brugge, en av de store belgiske klubbene. Spiller bare sin tredje landskamp I dag. Blir lurt av Eikeland og dødball til Norge. Norge!
HV ved ballen. Det blir Reiten. Det godt slått, og der må vi komme når keeper blir stående. Ventet at keeper og dør skulle komme ut og ta den, men nølte litt der Belgias keeper. Men ingen norske spillere på plass. Nei, fullfører løpende inn i boks. Det ikke noe vits å avvente og se. Hvis man må avvente og se, så man ofte for sent hvis ballen dukker opp der. Må bare satse. Her det Emilie Håvi som satser, og Norge vinner ballen igjen høyt i banen. Her Engen. Har med seg Moboll og Håvi. Ja, så stopper den faktisk, og det blir Håvis ball det. En kjempepassning. Så mister hun den Engen. Skal vi se om Belgia sender fram nok spillere. Sender ofte fram en 4-5 spillere når de først får muligheten, belgierne. Ja, får vi en sjanse til en litt klabb og bab. Da er det tilfeldig at den lander ned og blir stålet her. Sjeldent vi ser ballen bare ligge bom stille inne i 16-meteren. Jeg synes det Engen som har ganske bra avslutningsfot. Så har sett det i Champions League også mot LSK Kvinner da. Og Movold har vel litt å gå på den. Ikke noe rent treff i det hele tatt. Frisparket som trener selv Nels var ute etter der Belgia til slutt. Laura Delose her i bekken som også spiller i andre lekt. Det en ren andre lekt og Brugge bakre firer og femmer da med keeper. Bare Iliano som får ballen her som spiller i Brugge. Norge vinner ballen høyt i banen igjen, men klarer ikke å benytte seg av den muligheten. Men belgierne, som vi har sett i de landskampene som de har spilt i det siste, Karl-Erik, de slurvet i passningsspillet og ikke spesielt sterke i duellspillet. Nei, de virker litt sånn uferdige som lag og spillere egentlig. Altså, det sånn småfint, ok, og så det litt som her enkle passningsfeil. Så blir det slått i bakgrunn mot Sævik. Keeper kommer ut og får den unna, selv om det ikke dagens reneste treff. Her nære på Sævik som absolutt kan bli slått i det rommet der. Har bra fart Karina Sævik. Som er vant til å se henne, og kanskje den mest naturlige posisjonen hennes er mer på kanten. Nå jo litt sånn spiss, ikke trøbbel, men det jo med Torsnes som meldt forfall til samlingen. Karlsson Utland som er Rosemar og ikke i noe som helst kampform. Sipo som kommer seg unna. Har hun noen alternativer? Det bra stopperspill av Tuva Hansen. Til Leine. Og Hansen igjen. Ja, man har jo et tomrom på topp der, som du sier, Kalle. Også med en Isabel Herlovsen, Norges toppskårer gjennom tidene, som har gitt seg. Og det merkes. Ja, det jo litt sånn det Martin Sjøgren også bruker litt en samling her til. Da, og ser litt hvordan konstellasjonen skal være. Nå har vi vært vant til å se mye Karlsson Utland og Herlovsen på topp sammen. Van Havermann som en viktig spiller for Belgia. Stabilisator på midtbanen. Har jo veldig stor rekkevidde da. Både høy og lange bein. Vinner mange dueller. Norge som vinner ballen rett. Så mye rom bak der. Det jo bare å løfte litt på blikket. Og så det mot en forsvarsfirer som ikke henger helt sammen hos Belgia. Det må vi klare å utnytte å se det. Tuva Hansen ber om initiativ. Bruke Engen som kommer ned. Sævik. Og litt for tregt her, for Norge kunne spilt igjennom Reiten. Mot Sævik. Reiten
flink til å finne dette rommet. Og så spiller belgierne med litt risiko bak der, og det blir hjørnespark til Norge. Ja, vi ser det. Det jo litt veldig passivt og litt kaotisk da, for belgierne hver gang de inne I egen 16 meter. Det må vi klare å utnytte. Og så handler det litt om å se de åpenbare løsningene litt tidligere, så det et naturlig valg at ikke vi må tvinge det fram litt senere. Da stopper litt bevegelsen opp. Det så mye rom hvis vi har litt flyt I ballen her, at vi skal utnytte uryddige forsvarsspillet til Belgia. Her kommer dødballen fra Reiten. Ja, keeper kommer ut. Helt grei klarering. Så må vi passe på at Belgia ikke kan benytte seg av denne overgangsmuligheten, men det mange gode defensive løp her. Her det Bullard som gir den videre. Så starter aldri Bullard igjen. Belgias kaptein og storskårer. Unøyaktig fra Sævik til Bullard. Og vi sier på. Mot Eikland. Tvinger belgierne til å spille hjemover. Sliter med å finne gode alternativer fremover I banen her I Belgia. Blir mye sideveis. Akkurat nå. Charlotte Tissot, midtstopper sammen med Laura Dineve som har ballen her. Videre til Delåse. Jeg sitter med en følelse her, Kalle, at det ikke alt for lenge til Belgia mister den ballen. Har ikke framstått veldig ballsikre I de landskampene de har spilt I det siste, men her kommer en fin stikker, og så kommer også innleggsforsøket. Der står Tuva Hansen, og hjørnespark plutselig. Her så fant de en åpning I det norske forsvaret. Ja, og Tuva Hansen har ikke helt kontroll på det løpet, men det passivt forsvarsspill egentlig hele det lange angrepet til Belgia, synes jeg. Vi ikke som at vi egentlig har lyst til å sette det høye presset og stupe I press, men vi blir avventende, og så sprer det seg egentlig hele laget og blir litt på halvdistanse. Litt alarmerende det, synes jeg. Jeg synes vi må mye tettere oppi og holde det... Ikke mye press som skal til før disse belgiske spillerne begynner å slite. Ja, her det kjemperom, og så kommer avslutningen også. Den gikk vel via et norsk hode, og nok et hjørnespark til hjemmelaget. Avslutningen fra midtstopper Laura Dineve. Et kvarter I treningskampen I Bryssel. Målløst mellom Belgia og Norge. Pass på Van Havermaet nå. Bullard. Samme varianten. Deneve. Innlegget denne gangen. Det et brukbart innlegg. Så det Misopo som kommer til avslutning. Ja, det en grei mulighet der for Belgia etter 16 minutter. Igjen så står de veldig alene I det returrommet. Forslått. Så da fikk de avsluttet. Nå fikk de slått det innlegget ganske uforstyrret. Så Leine som må vinne den duellen, for der en undertall. Følger vi ikke løpet på bakre, og så det... Det var Misopo som kom til avslutningen der. Og hun løper mye. Gjør en viktig jobb på midtbanen for Belgia. Her kommer Sævik. Her holder vi på utsiden av seg. Det en lang tå fra Delåse. Som tilbake igjen på høyrebekken nå, der hvor hun startet. Ja,
har jo egentlig hatt bare to mer eller mindre fulle treninger da. Martin Sjøgren med den gjengen her før dagens kamp har hatt egentlig to del fokus. En av dagen hadde fokus på det offensive, andre dagen på det defensive. Her det det defensive som blir testet for Norge I løpet av de siste minuttene. Belgia mye mer med nå. Julie Biesmann spiller I PSV I Nederland. Van Havermatt da, som mister den. Kvamme med klareringen opp mot Sævik. Her det Neve. Ja, det litt sånn at man må... Altså, du har... ta en sånn... Tenke, det Norge som har falt litt etter en start på, I hvert fall vi så veldig dominerende ut, eller det Belgia som har klart å heve seg? Jeg synes vi har blitt litt passive I forsvarsarbeidet her. En enkelt dratt forbi, og vi må gi et en corner. Belgia som faktisk har litt presse på oss. Ja, nok en dødball, og da det et par spillere som man må passe på, også Tine de Cagny, som høy, god på hodet. Havermat her har vi nevnt. Også målsnikken Villart som kan være der hvor ballen detter ned. Ja, Fiskersand roper tidlig, og så får hun hjelp av resten av laget for å få den unna. Det var så vidt. Og her blir det et frispark for Belgia. Ja, selvfølgelig det banens høyeste. Justine van Havermat, LSK kvinnespilleren, som ikke slapp inn I Norge da, igjen etter Champions League-kampen med LSK kvinner. Ja. Har bostadsadresse I Belgia, så hun fikk ikke lov til å komme inn hun, etter den, det oppgjøret. Hun har vært I Belgia og fått forberedt seg til denne kampen. Jeg kom til Gardermoen. Ble sendt til Belgia etter det. Ja. Frisparket til Norge selvfølgelig, ut fra Fiskerstrand. Havermat, hun involvert I veldig mange dueller. Det Sævik som vinner denne duellen for Norge til Håvi. Da det Reiten som inne I 16-meteren. Håvi som utfordrer lagvenninnen fra LSK. Og hjørnespark til Norge. Skikkelig sånn teleskopbein ja, fra Havermat. Ja, lang å dra seg forbi, det vet Håvi godt fra LSK. Jeg synes liksom fortsatt at mye av det Norge foretar seg litt sånn tilfeldig. Ballen hopper og spretter litt, og så enderen hos norsk spiller likevel. Ingrid Movold. Belgien får en mulighet. Bedre av Vold. Frida Månum. Der rom for Kvamme å gå I. Frispark til Belgia og Hanna Ørlings, som bare 18 år gammel. Ja, bra gjort å verne om ballen der, et klart frispark. Vi fortsatt litt sånn ganske smal I offensivt spillet. Det vet vi at vi ønsker å koble på motsatt kant inn I banen. Det vel nok et frispark til Belgia, det riktig. Men det blir litt statisk. Vi har ikke klart å finne denne spilleren, Reiten og særlig I mellomrommet. Så vi ser hittil når vi har fått spillvendingen I bakfirer helt fra motsatt bekk, så kanten gått så langt inn I banen at vi mangler et alternativ på utsiden. Det jo en ting vi har snakket om før også. Det blir spesielt Movold da, litt usikker på hva vi skal gjøre.
et alternativ inn I banen og har fått noen stygge brudd. Eikeland klarer ikke å forhindre innlegget. Den har Fiskerstrand kontroll på og vil gjerne sette I gang raskt da, når Belgia har kjørt opp en del spillere. Spillere her I eller I nærheten av 16-meteren Belgia. Her det Vullert med passningsforsøket som stoppes av Hansen. Halvveis I Bryssel, målløst I årets første treningskamp for Norges del borte mot Belgia. Langt inn I banen, og da bør det jo være rom der ute hvis vi kan få den raskt nok fremover. Litt for mye bakover I stedet for. Leine som slår langt mot Sævik. Ja, det ikke utførelsen egentlig som feil, det valget som blir litt ikke helt stemmer. Ender jo på en måte som Beck utfordre flere belgiske spillere, det jo nok ikke det Martin Sjøgren helst ønsker. Ja, så spretter den over, Hansen alene I sikring. Det har blitt farlig med Bullard. Takke den. Så skal vi se om vi kan få en passning bak det norske forsvaret. Det får vi også. Og så kommer flagget på Belgias kaptein. Som har spilt I både Wolfsburg og Manchester City. Og det ser vel ut til at den en halv meter innenfor her. Ja, den ser grei ut. Vi ender opp I situasjonen her med Wolf som jeg riktig nok holder på og drar den med seg. Da, men det nesten så det går faktisk. En høy risiko I den frispillingen. Det unødvendig mot en sånn, et sånt press. Jeg synes det offensivt ikke noe flyt I spillet her. Vi må ta med oss ballen med forbi pressledet så vi kan ta med oss overtallet høyere I banen og så begynne å tre. Vi blir stående og slå disse passningene mellom ledd på for stor avstand. Vel gå på utsiden sånn som her, det en bedre oppskrift. Vi kommer til Eikeland, og der ikke Reiten langt unna. Det blir Norges ball. Hvem I midten? Det mange belgere der inne. Men Månum overtar for Norge. Til Leine. Det kommet som alternativ helt ute på krittet. Så kommer innlegget fra langt, langt ute. Klarer ikke å skape noen overtalsmuligheter der ute, Norge. Det van Havremat, og her står Norge høyt. Kan den komme inn bak det norske forsvaret? Det gjør det, der det ingen norske spillere I det hele tatt. Tessa Vullard, dette kan bli farlig. Og så kommer det ikke til avslutning her, Belgia. Det ikke så langt unna. Det Eurlings, som går litt for hardt inn I duellen her, med Cecilie Reddersch-Kvamme. Ja, den ser ikke helt god ut den for Edders Kame. Hun, ser vi norske forsvaret jo helt, henger overhovedet ikke sammen. Det rom på
både på motsatt side og her hvor de blir spilt igjennom. Ser vi det skvamme som... hun får noe klarert den og blir meid over henne. Ikke noe pen den der. Det virker ikke som hun forberedt egentlig der på at Erlings kommer inn I 100. Martin Sjøgren har en sin ettervektende prat. Jeg tipper han jobber litt med frispillingen her. Det både litt I frispillingen, hvordan de skal bygge opp spillet sitt, men også hvordan de står etter med laget som ikke helt samlet. Ja, vi hører han si det stå opp. Jeg helt enig. Det virker som at de blir litt passive og faller litt. Når vi har hatt kampbildet best, så har vi på en måte stått bra etter med laget, vunnet ballen tilbake kjapt. Spilleren opp igjen og klar her etter hvert. Reiten har slitt litt med spilletid, I hvert fall fra start I Chelsea. Men tilbake igjen nå I trygge omgivelser I det norske landslaget. Som hadde en markering her med fem fingre til værst da. Internasjonalt symbol for menneskerettigheter. Og det sto vel human rights inni hendene deres også. Inni håndflaten under nasjonalsangen. Ut fra Fiskerstrand. Det vondt å slå Van Avermaet I de der duellene der, men får lov til å se ballen og time hele opphoppet sitt. Akkurat I ballen der det ikke så veldig vits å slå, da må vi finne rommene. Her det Sævik mot Bismann. Bytta side. Tuva Hansen varter opp en stygg feilpassning. Her kommer Erlings. Ser at den ikke så rask. Blir løpt opp igjen. Vi sier på. Og så får de nesten tredd den gjennom. Der står Hansen. Belgia vinner ballen tilbake her. Gang på gang. Seg den, så kunne det blitt farlig for Norge. Og så kommer den ballen bak midtstopperne våre igjen. Langt tå fra Hansen. Men vi har fått et par skremmeskudd det her kallet med forsvarsspillet vårt som ikke henger helt sammen det heller vi snakket om. Belgias forsvarsspill som ikke har imponert oss I de kampene som vi har sett det, men det trøbbel på andre siden også. Ja, det Det litt svake relasjoner. Vi havner litt på etterskudd, og så det ikke samlet helt. Vi står ikke tett nok med hverandre og flinke I den kontradekningen. Det har vært en farlig situasjon nå, egentlig bare Belgia litt upresist ikke har klart å utnytte de mulighetene. Jeg vil gjerne ha frispark der, Eikeland. Det fikk hun aldri. Det fra en angrepp tidligere hvor de nære på gjennom. Tuve Hansen som akkurat da får en tå på. For Norge og Reiten det Engen igjen og så kan hun få den videre både til Sævik og til Eikeland som går over ende så blir det frispark utover faktisk det en belgisk spiller som nede med en smell I hodet ja det tror jeg skal være riktig her ser vi kanskje Syrsa Engen en av de beste spillere I Europa på akkurat det der vinner ball sånn så distribuerer enkelt og så det litt krav og bab Sævik som Så det belgiske spillere som først på den da, etter at før de stanger.
inne I det siste kvarteret av ordinær spilletid. Solskinn I Bryssel. Målløst mellom Belgia og Norge. Og det har ikke vært noen særlig store sjanser. Belgia med en god avslutning fra denne spilleren. Misipo, som gikk en meter over tverliggeren. Og så hadde de også headingen da, fra Van Havermaet, som ble reddet på streken. Det egentlig Belgia som har skapt mest her etter hvert. Men Norge var best I første minuttene. Ja, det blir liksom at vi... Lett å tenke at det flyter ikke helt, men det på en måte ikke... Det var egentlig ikke forventningen min heller. Det med en såpass... Såpass lenge siden jeg har vært samlet, vært mye informasjon på kort tid nå for å prøve å komme tilbake I landslagsbobla og landslagsmåten å spille på. Martin Sjøgren har sagt at det fokus nå, dra spilleren tilbake I dems måte å spille fotball på. Vi jo I veldig mye forskjellige hverdager, og så mye endringer da. Vi vant til å se en helt annen bakfirer, mindre vant til å se der Mjelde og Toresdotter, så det klart at det... Det hadde vært litt veldig optimistisk å tenke at det bare skulle glidde og vært fantastisk fotball fra minutt igjen, men det det som blir spennende å se nå om man klarer å justere litt her og fikse på de tingene som åpenbart ikke funker. Jeg synes vi virker litt shaky bakover når vi havner I litt halvvanske situasjoner, og så offensivt så blir det litt store avstander og litt mye en og en. Der kommer Vold, så det en veldig svak passning mot HV. Helt upresset der Norges kaptein. Leine som header unna, rett til Van Havermaet. I bort ballen litt for enkelt her, Norge ved flere anledninger. Misipo som trer opp Eurelings igjen. Noen gang så det offside på Belgien. Det stemmer det denne gangen da. Det ser vel ut også ut til at det var riktig. Vendingen går mye fortere, for da har vi flyttet på Belgia såpass mye. Men det stadig vekk rom på utsiden av den midtbanetreeren til Belgia. Kan benyttes av det, det gjorde Tyskland veldig ofte I den siste treningskampen da de vant 2-0. Men som du sier da, må det gå fortere. Det der med kamper som spilles uten publikum, at man kommer veldig nært det som skjer ute på banen. Alle beskjeder og alle lyder. Som går I presset. Norges nummer 20. Har en del involvert I de første 10 minuttene av denne kampen, men etter det så har hun ikke kommet så mye inn I spillet. Det som litt uvant for HV og
se hvor smal hun da. Hun ligger inne som en et mellomrumsspiller. Det jo sånn den måten landslaget ønsker å spille på. Da får vi Mo Wold her litt sånn hun vant til å ha en dobling på kanten hvor de kan sette det litt opp. Her blir det litt ed mot to spillere. Veldig smale. Har jo sine fordeler og ulemper det. Akkurat I kampbildet her så det ikke så som jeg ser det I noe mer hokus pokus sånn at flytte ballen litt fra side til side, og så vil det åpne seg rom på utsiden. Så får vi heller gå inn etter at vi har gått på utsiden, så kan vi heller gå inn I mellomrommet igjen. Det blir litt for enkelt å forsvare seg mot for Belgia når vi skal inn I mellom I den tidlige fasen. Dette litt bedre I hvert fall enn... Så det Hansen som vaklet opp med passningen, og så mister vi også Enormere ballen. Enormere motsatt. Og så vi litt heldige der. At aldri den blir tredd gjennom. Det ingen. Frida Månum for Norge til Tuva Hansen. Håvi som trykker helt inn I midten på motsatt side. Innlegget fra Reddish. Så innlegget som kommer langt utifra igjen. Det enkelt for Belgia å forsvare seg mot. Ja, det jo nærmest håpløse forsøk å stå og bare lempe det inn. Ikke en måte vi ønsker å spille på, egentlig. Altså, vi ønsker jo å bearbeide ballen og komme inn enten på utsiden eller helst imellom dem. Da. Så kan vi gå ut og så kan vi slå innleggene. De har slå innlegg fra lavt. Ja, nærmere midt på banen, det lite produktivt. Så det Reddish igjen. Tre norske spillere inne I 16-meteren. Den enkel for keeper Odøs. Det jo for bra med folk inne I boksen og kommet oss rundt på kanten. Da... Samler jo den der siste kvaliteten I innlegget. Det skal jo skytes inn. Ikke løftes, da blir det lette arbeidsforhold for keeper. Ja, man kommer nesten ned med snø på. Da det enkelt for Odørs. Men det kan bli vanskeligere nå, for nå det et frispark I en god posisjon. Cirka 20 meter. Gul kort også her til Van Havermaat. Skal vi se om Reiten kanskje kan lade venstrefoten sin. Det lukter litt Reiten av den... Avstanden her, skrått I høyre også, det jo perfekt for venstre slegga hennes. Nå bruker høydeforskjell I muren der for Belgia fra vi så på til Van Havermaat. Håvi der, og Reiten selvfølgelig. Vi har holdt en knapp på Reiten. Ja, Håvi har veldig bra skuddbein, hun har vist det etter at Reiten forsvant da. Ja, men det blir Reiten, og så går den over muren, og så sitter den, og det 1-0 til Norge. Og Kure Reiten viser fram sin følsomme venstre fot. Har ikke fått gjort det alt for mye I Chelsea, der det kjempekonkurranse om plassene. Men på Norge, og her mot Belgia, så det Reiten som gir Norge ledelsen 1-0, og det jo et nydelig frispark det plassert, og når det kommer der over muren, så blir det vanskelig for keeper. Ja, det klasse, det så følsomt. Den kan vi nyte mange ganger, ikke veldig hard, men den så precis, har en bra høyde. Keeper flytter seg, men det fantastisk... Plassert av Gurreiten. Ser nesten som om du jubler den. Ja. Den forlot kjenner det, at den her har en god retning. Jeg liker også at vi står en høyre fot og en venstre fot spiller ved sånne frispark, for det gjør at keeper må holde han litt til. Den kan komme med to forskjellige skruer da.
kommer han på hvem av føttene som går for den. Det nok det kan være sånn at ikke keeperen får flytta seg tørr å stå da I de 10 centimeter som kanskje hun kunne stått til venstre som hadde gjort at hun hadde kanskje tatt det skuddet. Har ikke sånn allverdens rekkevidde heller Belgias keeper Odørs. 1-0 til Norge rett før pause I Brussel. Vil du tro at våre belgiske kollegaer I kommentatorboksen ikke synes at det sånn veldig fortjent? Har skapt lite I dag Norge, men dømme om mål teller like mye det som alle andre skåringer. Så stikker Eikeland. Hun får aldri den fram. At det her ebber ut til pause blir nok ikke lagt til så veldig mye at det en norsk ledelse men vi har vært inne på det her underveis det en del å ta tak I for Martin Sjøgren og hans gjeng spørsmålet bare hvor mye man får gjort I den pausepraten med et landslag hvor utgangspunktet ikke så enkelt Nei, og de har jo ikke hatt så mye tid og dette her jo egentlig bare starten på en reise til EM som ikke før om neste sommer så det man har jo god tid til å både sette en elver og vi finner ut hvilke spillere man ønsker I hvilke posisjoner det litt nye konstellasjoner I dag som gjør at det naturlig at ikke relasjonene sitter helt så jeg egentlig mest spent på hvordan det vil utvikle seg utover kampen jeg håper jo nå en pauseprat vil gjøre at ting flyter enda bedre det I hvert fall masse muligheter her og med de kvalitetene Norge har så skal vi jo ha muligheter til å utnytte det Og holde ballen I gang, hører vi ut på der. Det ikke så dumt, det har gått litt sakte. Men her det stor rom for Sævik, og så må hun vende opp. Det mange belgiske spillere på riktig side av ballen. Hun klarer å tvinge fram et hjørnespark her, Karina Sævik. Og Norge får en dødball til rett før pause. Det litt sånn friere rolle, Karina Sævik. Kan både møte litt og sånn, men det også fint når hun... Stikker litt inn bak, åpner rom for de andre spillerne. Hjørnesparket kommer fra Reiten. Kampens eneste målskorer. Så kommer stussen. Det noen norske spillere som får tak I returen? Så kommer avslutningen også. Får avsluttet angrepet her Emilie Håvi. Og hindrer at Belgia kan kontre på oss I hvert fall. Bare tilfeldig hvor den ballen endte. Ikke fått beskjed om hvor mye som lagt til, men ser ut til at det blir I hvert fall minuttet da. Det vel greit. Minimum 2 minutter. Kanskje Belgia og De Cagny kan få til noe her på slutten. Det I hvert fall store rom for Bullard. Mot Movol. Her igjen så får de lov til å spille den ballen opp på De Cagny, som får lov til å vende også. På 16 meter. Det ikke helt bra. Og her kan Norge få en kjempemulighet helt på slutten. Kan det tross gjennom til Håvi, og så det en veldig svag passning. Det må være mulig å tre gjennom det belgiske forsvaret. Så kommer hjemmelaget her på slutten I stedet. Tessa Vullart. Og
så det et relativt tamt skuddforsøk som blir det siste som skjer I denne første omgangen. I solskinnet I Bryssel I Belgia så det Norge som leder 1-0 og det kan vi si takket være den flotte venstre foten til Guro Reiten som skrudde inn 1-0 på frispark. Bare et par minutter her før pause, det var en herlig scoring fra Reiten. Det var hennes 11. landslagsmål I hennes 53. landskamp. Ja, vi snakket om at vi var spent for utgangspunktet som har vært utfordrende, for å si det mildt, for Sjøgren inn mot denne kampen. Det I hvert fall en ledelse, og så får vi se hva pausen bringer. Det vel ikke unaturlig heller å tro at det kommer til å bli en del bytter, kanskje særlig her på hjemmelaget. Som har tatt ut en veldig stor tropp til denne kampen med 28 spillere. Det tre spillere som har meldt forfall etterhvert, men har mange å velge mellom. Yves Cernels, som treneren, og som må sørge for å løfte laget sitt. De skapte noen muligheter, hadde blant annet en heading fra Van Havermaet som ble reddet på streken, men det Norge som leder 1-0 I Bryssel. Vi kommer tilbake med mer fotball etterhvert. Vi skal ha pause nå, blant annet med Sportnytt. Sendingen sponses av dagligvarekjeden Coop Prix og Norsk Tipping. Årets Bislett Games må utsettes. Steinar Hoen tok I dag avgjørelsen om å utsette årets Bislett Games som står på Diamond League-programmet 10. juni. Regjeringens forslag om gjenåpning av det norske samfunnet gjør det umulig. Et arrangement som Bislett Games må minimum ha nivå 3. Og nivå 3, slik vi leser det, kan tidlig starte I midten av juni, mest sannsynlig mot slutten av juni. Når det blir aktuelt å arrangere stevne vet hun foreløpig lite om. Det kan være mulig ved nivå 3, men da man avhengig av vaksinepass. Men det også mulig, man må vente til etter OL. Det andre alternativet da å være inne I nivå 4. Og nivå 4 jo når alle nordmenn over 18 år vaksinert, og det vil skje sannsynligvis I midten av juli. Det vil si da mot slutten av juli eller inn I august. Og når vi vet at et OL da går I slutten av juli og august, så blir det da et alternativ å arrangere Bislett Games etter OL. Kulturminister Abid Raja tviler på at norske fotballtribuner vil kunne fylles denne sesongen. At Lerkendal og Ullevål blir fullsatt I 2021 tror jeg ikke. Vi snakker om 25 000 personer på et arrangement. Det kommer ikke til å skje I 2021, sier statsråden til NTB. Grand Slam-turneringen Roland Garros I tennis utsettes. Dette på grunn av koronasituasjonen I Frankrike. Turneringen skal dermed starte 30. mai I stedet for 23. mai. Kvalifiseringen til turneringen starter 24. mai. Kasper Rudd skal delta, men til NTB sier far og trener Christian Rudd at dette ingen dramatikk for Kaspers kalender. Skøyteøkt I fersk kramsnø I Tromsø. Det blir ikke noen gli ut av det, men vi får noe godt på ski, så det noe greit nok. VM-debuten endte med gull på lagsprinten og sølv individuelt. To medaljer der, og så det var så å si perfekt. Valnes tok NM-gull på 10 km klassisk sist sesong, og I OL neste år vil han gjøre som Klæbo og gå flere distanser. Jeg har jo selvfølgelig planer om å vise at jeg en kandidat som kan være god nok, da, som kan brukes eventuelt hvis man trenger litt poteter I den troppen. I tillegg har 24-åringen fra Sørreisa veldig lyst på en stafettetappe I OL. Jeg føler jo at 10 kilometer klassisk og en sånn første etappe variant passer meg godt. Da. Spesielt stafetten, men selvfølgelig og 15 klassisk. Jeg hadde ikke vært noe nervøs for å bruke den allerede I vinter på stafetten. Jeg helt sikker på at den kunne gjort en god figur da. Jeg har planer I fremtiden om å prøve å slå meg inn på et stafettlag. Det hadde vært fryktelig stas. Hvis det klaffer, så hvem vet.
Det var en som sa til meg at profilbildet der, det må du bytte nå, så gjorde jeg det. Hvor god du på sosiale medier? Altså? Nei, det ikke jeg spesielt god på. Det blir ofte til at jeg ikke legger ut noe. Ja, det så jeg jo for det. I 2017 så la du da ut et bilde. Det står, tikke mot sesongstart, lite tilbakeblikk på gode tider uten bekymring. Med en liten bajer i ene hånda og... Jeg vet ikke hva jeg hadde i andre. Nei, og da tar det faktisk bare en måned før det kommer et nytt profilbilde. Fått mye pepper for det forrige profilbildet, så smell ut et bilde som viser meg akkurat nå i en hverdagslig situasjon. Det var en som sa til meg at profilbildet, det må du bytte nå, så gjorde jeg det. Og så går det 2 år til, og så bytter du, og nå er det et sånn sporty bilde av deg og en kamerat opp på vidda ser ut som. Opp av fjellet. Ja, jeg blir bare kjedeligere og kjedeligere. Kjetil Bork lader opp til EM I sin singelsculler. Europamesteren fra 2018 en av favorittene sammen med tyske Oliver Seidler og danske Sverre Nilsen. De jo noen sabla kanoner begge to. De to fysiologiske beist. Det for så vidt jeg også. Har jeg fått høre. Han helt klart en av de hårde konkurrenter og en av dem som vi holder øye med og som vi forventer I toppen. Danske Nilsen regjerende europamester. Der ble Bork nummer 3. Han tror det blir knallhard kamp om medaljer denne helgen. Det blir ikke noen sekundstrid. Her kommer det å gå på tideler. Jeg tror I hvert fall vi skal forberede oss på at det blir et meget jevnt løp. Og jeg gleder meg å komme ut og prøve å reise med ham. Jeg gleder meg rett og slett til å sitte med makspulse og blodsmak I munnen. Her får ingen se EM-kamper på stadion I sommer. La Federación Española de Fútbol quiere manifestar que no ha llegado a ningún acuerdo con las autoridades vascas en relación a los indicadores que deben ser los que determinen el número de espectadores mínimo para la sede de Bilbao en la Eurocopa. UEFA ønsker en garanti fra de 12 arrangørbyene på at de vil tillate publikum på stadion når EM starter 11. juni. Men de fikk negativt svar fra Bilbao da fristen løp ut I går, da smitten fortsatt herjer I Spania. Estos indicadores nos llevan a pensar que va a ser imposible que pueda haber espectadores en la sede de Bilbao en la Eurocopa. Det irske fotballforbundet skal også ha gitt UEFA beskjed om at de ikke kan etterkomme publikumskravet foreløpig. De 10 andre vertsbyene derimot har gitt positive publikumssignal, blant dem Italia. Men tilskuerne skeptiske. E quindi non fa piacere a nessuno non andare più nei ristoranti, non andare a manifestazioni sportive, teatri, cinema e quant'altro. Ma serve farlo e bisogna farlo, basta, senza lagnarsi più di tanto. Mi dispiace però sono un po' contrario. Perché l'epidemia è ancora forte ancora insomma e per cui non lo so. UEFA sier de kommer med en beslutning på hva de gjør med dette på en kongress om 12 dager. Yeah.
Papa e Cabaglia. Åsmund Bjørkan gjør rundens frekkeste finte mot Vikings via Geitle. Samba-fotball mellom snøhaugene gir 2-0 til hjemmelaget. Er det corner for de blinde mål? Og det som her skjer, det trenger ingen nærmere kommentar. En podcast fra NRK. Hei, mitt navn Ingvild Måkestad Boim, og jeg løper. Jeg mitt beste plassering som nummer 6 i VM på 1500 meter, og jeg har hatt norsk rekord på 800 meter gjennom 10 år, helt til i fjor. Nå skal jeg dele min favorittøkte, både på løping og på styrketrening. Finn din treningskompis. Håper vi høres. Treningskompis, hør det nå i appen NRK Radio. Det klart for semifinale, og de må gi alt i kampen om en finaleplass. Norges tøffeste, fredag på NRK 1 og i NRK TV. Sendingen sponses av dagligvarekjeden Coop Prix og Norsk Tipping. Ja, det snødde i Belgia for ikke så lenge siden, men i dag så skinner sola, og det flotte spilleforhold, og dette ser jo også ganske rent og pent ut. Det flott gressmatte på King Badois stadion i Bryssel, og det ser også fint ut med resultatet 1-0 til Norge over Belgia. Et herlig frispark fra Gure Reiten et par minutter før pause. Det skal nok bli en del bytter her, men her i hvert fall spillere som spilte fra start for Belgia i første omgang. Men tilbake til det som har skjedd, Karl-Erik Torp, så ser jo resultatet bra ut, men prestasjonen, sett med norske øyne, der var det litt å plukke på. Hvis vi tar det defensive først, hva det man må gjøre bedre der i andre omgang? Altså, det handler litt om relasjoner. Jeg føler vi som har fulgt Norges landslag siste ukene har jo egentlig snakket om det samme på herrelandslaget, at det var slitt litt med defensive relasjoner. Det litt det samme som gjelder i dag. Det jo tre i den bakfireren som ikke vant til å se spille så mye på kvinnelandslaget, og det naturlig at da har man ikke relasjonene helt. Men det stemmer ikke helt. Det virker som at noen har lyst til å støtte litt opp, noen ønsker å stupe litt i, og så noen som faller, og så blir vi senest litt sånn hulter til bulter ut, og da har det vært store rom for Belgia i noen faser hvor vi har havnet litt bakpå. Så vi har vært litt heldige rett og slett ved 2-3 anledninger at ikke Belgia har hatt kvaliteter nok egentlig til å straffe oss enda mer. Her gjør Belgia et bytte, og vi skal være opps på Janice Kaiman her, for hun en av de store profilene, spiller i Lyon, som Europas beste lag, og har 109 landskamper før dette, og har gjort 40 landslagsmål. Hun en farlig angrepsspiller, og det kommer nok til å bli noen bytter her på både Belgia og Norge underveis. Får vi se hva som skjer her i løpet av de neste minuttene. Ja, det var litt defensiv, Karl-Erik. Fremover i banen, hva det Norge må gjøre bedre der? Nei, det handler jo om de enkle tingene der også, egentlig. Det å ha presisjon, flytte ballen og vente på de naturlige mulighetene, synes jeg. Vi synes vi prøver å tvinge fram litt løsninger som ikke der alltid, og det ender vi opp med å slå litt langt. Vi slår noen innlegg langt ifra banen som blir litt håpløst, og så tenker jeg at her handler det om å flytte ballen og egentlig få Belgien til å måtte skyve fram tilbake, og så åpner rommet seg. Det har vi sett enten om det på utsiden eller på imellom, så det gode muligheter her for å få en veldig positiv andre omgang, tenker jeg. Altså, det var en litt sånn rotet det første omgang, både offensivt og defensivt, men det jo ikke uventet heller med oppkjøringen og med det grunnlaget vi har, så forventer jeg å tro på at vi vil dominere og ha en bedre andre omgang enn vi hadde første omgang. Men det som mye av nøkkelen til angrepsspillet til Norge, det jo at sidebekkene skal komme i angrep og sørge for bredden og slå gode innlegg, men det blir jo veldig ofte en mot en. Det jo mye i fotball som dreier seg om å skape overtall, men det gjør Norge sjelden ute på kantene. Nei, men bekkene våre blir veldig alene, som du sier, men det blir ganske lavt i banen. De får dem ikke alene, isolert, ganske høyt i banen, hvor de egentlig kan bare dra seg ned og slå et innlegg. De ganske
de egentlig bare rett over midtbanen når de alene og ikke har noen alternativ på utsiden. Så det, det blir jo at vi blir veldig smale da. Da så vi jo et bytte også til ja. Blakstad. Ja, det interessant. Blakstad en av de store profilene I toppserien I fjor og fikk jo også sitt... sin debut på landslaget I denne bortekampen mot Wales hvor det ble en 1-0 seier scoring av Frida Månum som da hadde scoret det siste landslagsmålet på damesiden I 2020 før Guro Reiten scoret det første I 2021. Utland har også kommet inn for Norge skal vi ta byttene her etter hvert da vi får rot litt ned og sett på hvem som har gått ut det litt sparsommelig med opplysninger fra Brussel så langt Ja, men det Leine som har gått ut også, det Syrstein-Engen som har flyttet seg ned som stopper. Det tror jeg ganske lurt I det kampbildet her. Jeg synes vi har vært utålmodige I etableringsspillet med Syrstein-Engen, så forventer jeg at frispillingen blir mye mer ryddig. Kommer til å ta med seg ballen mye fremover og skape det overtallet som gjør at rommene åpner seg mer for denne spilleren her, Guro Reiten. Karlsing Utland har kommet inn på topp, som vi ser, ja. Og så har Reddy Spalme gått ut, og Julie Blakstad kommet inn på venstre bekk. Det skal bli spennende å se om Blakstad kan vise fram noen av sine veldig spennende offensive ferdigheter ute på venstre kanten. Og så har Vilde Bø Risa ja, også kommet inn med nummer 8. Ja. Men her må vi passe på. Her kan Van Havermaet bli spilt igjennom. Det Bullard som tar med seg ballen I stedet for. Kommer oppspillet til Van Havermaet nå. Det en god jobb det av Blakstad, I hvert fall I første omgang, men gir bort et hjørnespark. Og der har vi sett at de har skapt litt trøbbel for Norge I første omgang. Ja, og den spilleren her... Justin van Havermaet, LSK-spilleren da. Høy flere håndfuller hun for de norske spillerne. Så vi kjenner henne godt. Skal vi se her da, om de gjør det samme som de pleier å gjøre. Spiller den tilbake før det vi litt mer med da, på den her nå. Det ikke noe vits å gi belgierne noen enkle muligheter til å slå innlegg. Bra jobba her av Sævik med flere. En passning som åpner opp veldig mye rom for Belgia. Så kommer forsøket her mot Misipo. Så det blåst. Og det også en offside her på midtstopper Tiso. Da var det ikke rart at hun fikk mye rom. Nei, men jeg synes fortsatt vi blir litt sånn vi løper uten å tenke så mye. Virker det som defensivt, bare flytter ut. Men igjen, det går på relasjoner, det går på trygghet, og at veldig mange av spillerne ikke I kampform. Det flere, det blir spennende å se her nå, hvor mye disse spillerne orker. Karlsing Utland her, Vilde Bø Risa, som fra frispark, jo ikke, har jo ikke fått seg klubb enda. Har jo Nei. Vært sterkt linka til Manchester United, har jo vært I Göteborg og spilt, men den klubben skal han ikke fortsette I. Her har vi Vilde Bø Risa, eller hadde I bildet. Det på tide å få ordnet fremtiden sin for Bø Risa. Vi sparker fra Reiten. Så vi ikke inn og kriger. Herlig duellspill her fra Blakstad. Som får frispark mot seg, men gir ikke ved dørene I sin landskamp nummer 2. Ja, vinner den duellen, men voldsom da I duellen. Det Hardt inn I ryggen der. Det et korrekt frispark. Selmin først på ball. Han går knallhardt inn I Tessa Villert her. 19-åringen Julie Blakstad. Hun spiller I Rosenborg. Spørsmålet om hun spiller der noe særlig lenge. Hun på blokka til mange gode utenlandske klubber. Press av Reiten. Det bra energi det norske presset her nå. Litt uheldig der som ikke får tak I ballen. Har 2-1 mot Iliano. Det litt av en Donald-kul I panna på belgiske spilleren. Det var vel denne duellen med Eikeland her tidligere første omgang. Se på den der. Treneren hadde kallet navnet Donald Huck, og Donald Kuhl ute på banen også. Her
Veikeland som også har fått en bandasje rundt hodet. Ja, vi står bra med laget. Her det rom. Det sånn som sklir inn der foran Eikeland. Som har vært en nøkkelspiller for Reading I engelsk superliga denne sesongen. Spiller Reading sammen med Kristine Leine som var midtstopper I første omgang. Da det Engen som nede som midtstopper som vi var inne på. Kan man håpe på at det kanskje kan være litt mer kreativitet fra det bakre ledd. Men her blir jo litt overspilt. Det Erling som får den igjennom til Misipo. Så det Engen som med på orden opp. Det en fin passning. Det rom å stikke på for utland. Også Mohol. Da ser vi det angrepet litt, hva vi kan få med Syrstad Engen som et alternativ av og til helt bakkerst. Da får vi mer ro enn spiller som flink til å tre opp forbi. Ta med seg ballen litt opp forbi motstanders øverste første press. Inne som midtstopper sammen da med Ingrid Syrsteingen her. Ja, det en stygg feilpassning fra Ingen. Så vi ikke med på å jobbe den tilbake igjen I det norske laget. Enorm rom på venstre kanten. Så mye rom her inne I midten for Eikeland. Så det fin passning mot Sævik som bruker litt lang tid I første instans. Får med seg ballen, går for avslutningen. Og så det utrolig at ikke den går inn. Og andre forsøk ikke så langt unna det heller. Men det blir en herlig avslutning fra Karina Sævik. Som fortsatt bare står med to landslagsmål. Men se her på den avslutningsteknikken. Det nydelig. Ja, hun drar seg fint inn I banen og den fortjener en bedre skjebne. Nærmere det ikke mulig å komme. Julie Blakstad som offrer seg etterpå her og skaffer Norge et corner. Ja. Det centimeter unna scoring der. Og hadde fortjent det Karina Sævik. Så det gikk ut som hun hadde helt kontroll på ballen der underveis når hun driblet seg inn, men kom til avslutningen likevel. Ja, men et bra norsk angrep. Jeg synes det et av de beste angrepene vi har hatt. Fine bevegelser inn I feltet, men også bra på utsiden. Kom corneren. Risa, keeper roper tidlig. Solid keeperspillet der fra Odørs. Her får vi den igjen da, det jo litt heldig I første der, men når hun først drar seg inn så det jo åpningen hun ser. Og så vinner Norge ballen høyt I banen igjen. Fra utland mot Reiten, og så det Eikeland som kommer til avslutning. Det en god redning det fra Odørs. Det skjedde en del her I kampens, eller andre omgangs, første 8-9 minutter. Etter en litt sånn daff første omgang. Sævik til Vold. Igjen til Reiten. Kommer aldri til avslutning der kampens eneste målskore så langt. Så det frispark. Soleklart. Ja, dette slett forsvarsspill. Der utland med innlegget. Og Eikeland med en grei avslutning. Klubben har gjort å få til så bra. En god redning av belgiske keeperen.
Jeg synes vi fortsatt kan bearbeide litt mer offensivt. Vi trenger ikke å ta den første muligheten til å gå fremover. Mye bedre første 10 minutter av Norge I den andre omgangen her enn det vi så I første. Så en liten feil der I hvert fall på informasjonen. Det var ikke Eikeland som var byttet ut, for hun får ballen her. Det var vel Emilie Håvi, som ikke fikk mer enn en omgang I sitt landslags-comeback. Hun har ikke spilt på landslaget siden juni 2019, Håvi. Det jo stygt skadet under VM I Frankrike. Hun har kommet seg tilbake. Her det Ingrid Mohold, tidligere lagvenninne I LSK. Det Monum. Reiten. Belgierne selvfølgelig oppmerksomme på venstrefoten hennes, men kunne ikke stoppe det flotte frisparket. I det vi gir bort ballen alt for enkelt. Her kommer Belgia med 5 spillere. I overtall her en liten periode. Og så trer det gjennom på Aurlings. Som vi har nevnt tidligere, ikke nødvendigvis veldig rask. Det skal vi være glad for. Van Havremat. Ut fra hengen. Til Reiten. Så det uvanlig svagt fra en oppgitt Guro Reiten. Vi nevnte henne tidligere her I første omgang, en spillere å være oppmerksom på for Belgia. Tine de Cagny, som har bøttet inn mål I Anderlecht. Som seriemestre de siste 3 sesongene I Belgia. Hun byttet ut da, og inn da med Janice Kaiman, nummer 11. Har nå en egen serie Belgia på kvinnesiden. Hadde flere sesonger en serie delt sammen med Nederland. Det med Sipo ikke klarer å tre gjennom. Her kommer Engen. Så det synd at den passningen der må gå bakover da, når man har muligheten til å ta Belgia lite grann I ubalanse. Det mange litt alternativene fremover. Vi skal se om vi klarer å sette opp litt spillet vårt og flytte ballen nok at vi, det masse rom her hvis vi bare flytter ballen litt mer enn å ta den første muligheten. Trenger ikke å ta den muligheten her I det hele tatt, der det ikke så mye rom. Så kan vi se at norske spillerne bruker ballen litt mer, lokker de belgiske spillerne over til en side, og så skal vi heller angripe motsatt. Nå avslutningen fra Savik her igjen. Smeller I tverliggeren. Keeper henger ikke med I det hele tatt. Hadde vært sjanseløs på den. Og Norge veldig nær 2-0. Ja, men jeg liker jo mer egentlig tendensen I det norske angrepet der også. Selv om den sjansen kommer litt til slutt da. Så det et mellomromsspill I det angrepet som jeg gjerne vil se mer av. Det så mye rom på siden når vi først lokker nå Belgia over. Gratis mulighet. Ganske store rom I det norske forsvaret også, så kommer flagget opp der etter hvert. Og nok en offside på Belgia. Har hatt en del av dem I løpet av denne kampen, hvor det snart spilt en time. Og ser på linja der til Norge, den snorrett. Martin Sjøgren I sin landskamp nummer 51 ser at Norge fortsatt I ledelsen I det vi snart har spilt en time da I Bryssel I treningskampen mot Belgia. Her kommer Savik. Det store rom på motsatt kant som det har vært under hele kampen. Det Blakstad. Innlegget mot Utland. Vil ha et straffespark her Norge. Ja, et godt norsk angrep hvor vi kommer inn I mellom dem da. Så det en egentlig god passning fra Julia Blakstad. Og så det kanskje Utland da, som får en liten dytt I ryggen. Det nok ikke nok til at vi skulle klage på at vi ikke fikk straffe der, men litt med tendenser. Her å
å spille seg ut av egen 16 meter. Det noe som Belgia ikke nødvendigvis behersker veldig godt. Da det bedre å slå langt. Det funker ikke for en oppgitt Tessa Bullert her og Belgia på hjemmebane. Tapt de to første treningskampene I året Belgia. Altså på vei foreløpig tap mot tap I den tredje. Men lenge igjen. Den andre omgang har vært en opptur. Litt høyere tempo. Skjedd en del mer. Der ute for Norge. Evelings får frisparket, blir holdt litt der av Engen. Så jo litt I etterkant, synes jeg. Altså, det litt sånn isolerte bekker høyt I banen som må drible seg. Det er ikke styrken til Movold og skulle dra seg forbi innover I banen. Sanner litt at vi utnytter litt styrken til hverandre I spillestilen her nå. Vi blir litt sånn låst I at vi skal ha disse kantene så langt inn. Ute. Her Eiten prøver å tre opp Eikeland. Så prøver å legge merke til det ofte når bekkene våre får ballen, at kantene så smale, og hvis de ikke kan bli spilt inn I banen, så blir de løpende ut, og da de, hvis de får ballen her, så de på vei ut av banen, ut mot dørlinjen, og da det vanskelig med spillerygg, blir liksom ikke ut av det. Så det mange norske angrep som ender på den måten. Blakstads individuelle ferdigheter kan endre noe på det. Vi kan bruke venstre kanten vår mer. Det Belgia som kommer på sin venstre kant, og det ikke noe dårlig innlegg. Det blir vel et belgisk hjørnespark. Tuva Hansen som først på den. Det jo en viktig jobb der, at Tuva Hansen først vi hamner... Der må hun være først på, ellers så blir den, hadde det vært en god mulighet til Belgia. Vi skaper rom for Van Havermat her inne, Misipo med flere. Kommer til avslutning også. Den aldri farlig her for Fiskerstrand. Jeg blir stående veldig alene da, banens gigant I lufta. Tuva Hansen som ikke... Holder unna, blir andre på feil side. Den ut av balanse, for han har vært og skal mye til for at hun den setter Fiskestrand ordentlig på prøve. Svagt utspill, rett til Misipo. Spille igjennom til Bullart. Våkent av Fiskestrand, men så det der et slurve som vi ser her gang på gang. Sånne enkle passninger må klare å komme fram til en hvit og blå trøye. Ja, to på rad nå, Fiskestrand, men en bra jobb der I forkant av Movold, som I hvert fall hadde kontroll på det bakrommet. Det viktig at vi synes relasjonen litt kommet seg litt, selv om Syrsta Engen som jo ikke vant til å spille så mye stopper da, hun litt ute av posisjonen og når hun blir litt, har lyst til å være midtbanespiller plutselig noen øyeblikk og gå opp og ta duellene I midtbaneleddet. Det blir et hull bak henne, men det I hvert fall Movold. Ja, se her blir det kjempehull igjen, og så kommer de til avslutning, og så det bra gjort det der av Fiskersand som kommer tett inn på Eurlings før avslutningsøyeblikket, og så får vi ikke kontroll på den når vi burde hatt det.
holder på å gi dem en kjempemulighet igjen da, der Syrsteingen. Er det Bullert med innlegget? Den skal keeper ha. Bra av Fiskersand. Som setter rast I gang kan vi se nå, for nå hadde Belgia sendt fram en del spillere, men også tilbake med 6 utespillere. Mot Sævik, og her kommer Movold. Nå kan vi få en 2-mot-1 mulighet. Det går litt for sakte. Her det Reiten. Til Vold. Og innlegget veldig bra. Går rett over hodet til en norsk spiller der inne. Og så det vel Blakstad som lager frispark. Nei, det faktisk det norsk kast. Nesten måten hun klarerer den på, så nesten nærmere et norsk frispark. Men her får vi se den kjempemuligheten da. Vi ser at det ikke offside heller. Kommer jo skrått på, det Fiskerland I hvert fall kjapt ute. Så fikk vi ikke med at den Syrsteingen nesten hadde vært ferdig med å gi en kjempemulighet til Belgia. Så det Blakstad som mister til Rullings, som hadde denne muligheten I sted. Det går litt på 11:30 ute på her for begge lag nå. Her får vi denne muligheten igjen. Fint spilt opp av Vullart. Nå blir hun stående der, Fiskersand. Det en god redning det. Det. Det en god prestasjon å komme seg så kjapt ut I hvert fall. Så Da skal vi ha byttemonanse her, tror jeg. Ja, det kan fort bli det. Ja. Ut med Julie Bismans. Inn her med Marie Minnert, som en midtbanespiller. Og så det også inn med Elisabeth Terland, og det et spennende valg det for Martin Sjøgren får sin landslagsdeby her, Terland. Som har vært I troppen tidligere. Og da skal Eikeland få hvile med sitt såre hode her resten av kampen, halvveis I andre omgang. Ja, men spennende debut da. Det jo nye, altså fremtidens Norge som jeg som kommer inn på her da. Thailand nå som har, du sa det Kristian, men gått til Sandviken fra Klepp da, før den sesongen her. Ja, Sandviken men, som har forsterket veldig bra, også med Tuva Hansen. En veldig spennende spiller. Bra fysikk, fantastisk skuddfot, flink til å finne mellomrommet, og både til å strø de avgjørende passningene, men også komme til avslutninger selv. 0-1-modell, da. Har enda ikke fylt 20 år, Elisabeth Herland. Den spiller jeg helt sikker på at kommer til å prege det norske landslaget de neste 10 årene. Skårer på en fantastisk mål I toppseriekamp mot Avaldsnes. I det Norge kommer nå, det Blakstad som skyter! Og så det en svak avslutning fra en så god spiller om en så god venstrefot som Julie Blakstad. Rett på keeper. Så får man at den faktisk sang I nettmaskene bak Odørs der, I borteste. Kampen har virkelig åpnet seg opp her I andre omgang, Kalle, og vært mange muligheter. Ja, jeg synes vi I hvert fall har løst det offensive spillet ganske mye bedre. Vi snakket litt om det da, nye fremtidens Norge, så det Perland som fant plass I mellomrommet og spilte løs Julie Blakstad, 0-1, 2-0-1-modeller da. Som, her får vi det. Kan kanskje ta en touch til, den sklir jo av I tillegg. Vanskelig å... Absolutt ferdig til å få en mye bedre avslutning der, Blakstad. Har såpass god tid at jeg skulle sett den tok et touch inn I banen. Lagt den over på høyrefoten som tross alt litt bedre. Rimelig tofot av Julie Blakstad da. Nå det bare å glede seg over så lenge man har reaksjonen I toppserien. For også andre omgang på landslaget I dag I bortekampen mot Belgia. Treningskampen hvor Norge leder foreløpig fortsatt 1-0. Her kommer Terland. Så stikker Blakstad. Men I midten Utland. Han kommer nesten forbi der Blakstad. Så det litt heldige. Ender opp hos Utland. Reiten vil gjerne ha den ballen på, 20, på 16 meter. Så kommer avslutningen, som ikke I verdensklasse fra Vilde Bø Risa. Det var ikke noe
signerte ikke noen kontrakt, ny kontrakt med det skuddet der. Det klart at hun jo, har jo vært hjemme I Bergen, sånn som jeg skjønte, og trent og drevet litt. Ikke vært I en klubb da, veldig spesielt, å komme på landslaget nå. Plutselig jo full trening med kontakt og alt det som Veldig spennende å se hvilken klubb som Anne Vilde bør lise. Og holde den ballen I spill Sævik, så nok en gang at Fiskefram gir bort ballen. Ikke noe belgisk feilkast denne gangen fra Iliano, som vi hadde her for noen minutter siden. De siste ordinære 20 spilleminuttene I Bryssel. Ja, det fint gjort av Terland. Se på Delos, som jobber alt den kan for å ta henne igjen. Dårlig berøring der fra Terland, og her kan Belgia tre den opp I midten på Vullert. Serenels her, som litt oppgitt, men har I hvert fall ført Belgia til sitt andre EM-slutspill da. Var I en ganske svak pulle, det må sies. Schweiz var beste motstander, og Schweiz et brukbart lag, men slo dem 4-0 på hjemmebane. Ellers så var det Kroatia, Romania og Litauen. De klarte I hvert fall å komme til EM, likhet med det norske laget. Og så det feilkast her fra Blakstad. Det bør være mulig å unngå. Nå får jeg melding fra Alexander Strauss, trener til Sandviken her, og sier at Bør Isa har vært I trening hos dem, så hun har faktisk fått holdt det litt gående. Det jo godt å høre da. Før hun velger klubb. Det spennende å se om hun kanskje velger Sandviken da. Ja. Hun har klart å overtale den der. Da får Strauss stande med på treningsfeltet og øve litt på skudd etter den der avslutningen hun hadde her I sted. Her kommer Norge, og det store rom på venstre kanten, og det Terland til Blakstad. Reiten inne I 16 meteren, tilbake igjen til Terland. Her det mange norske spillere på bakre stolpe, og så det Utland som kan spassere inn 2-0 til Norge. Der gikk det raskt framover, og man fyller på med mange spillere. Og Norge dobler ledelsen. Ja, vi har jo hatt mye bedre flyt offensivt, synes jeg. Det har vært mer bevegelser, litt mer bredd I spillet også. Lisa Marie Utland, da, som absolutt spiller som fort starter når det virkelig drar seg til for Norge. Flott angrep her hvor vi endelig kommer I mellomrommet da. Så det Blakstad som drar oppover. Terland, vi har jo sett en linken allerede da. Og debutanten da kommer med en fantastisk fin stikker. Og da noterer seg for en assist I sin debut. Ja, mot en motstander som ligger på 17. Plass på FIFA-rankingen. Utland. Hun gjør sitt landslagsmål nummer 20 I sin landskamp, nummer 56. Da har hun like mange mål som Gunn Nyborg, som ligger på en 16. Plass på den norske måladelskalenderen. Går faktisk forbi Maren Mjelde her, som sammen med Tone Haugen har 19 mål. Mjelde som Norges kaptein til vanlig, men som skadet og som antageligvis følger denne kampen hjemme. Jeg ønsker god bedring til Maren og håper at hun kommer tilbake etter kneskaden sin I godt gammeldags slag. Her det Tiso som går alt for hardt inn I, var det Terland? Der var Reiten ja, og frispark til Norge. Unødvendig forsvarsspill. Guru Reiten har kroppen imellom og det umulig der for Tiso å ta ballen. Hun tenker at hvis jeg bare gjør det hardt nok så flytter Guru Reiten seg. Det gjør ikke Guru Reiten. Nei, men jeg synes det var gledelig. Lille vi har sett av Terland nå, som har bidratt mye. Blakstad, den venstre siden, har virkelig eksplodert nå det siste kvarteret. Litt tredje der, vinner den tilbake. Hansen. To belgiske spillere som går litt I veien for hverandre. Får slått unna. Veldig bra kontroll på den. Og Chloe van de Velde
som har kommit in här som innbyter nog ett bytte på Belgia för någon minuter sedan. Snart bara kvarter igen I Bryssel på enorme King Badoa stadion. Tidligere Heysel stadion. Vi bort ballen litt enkelt igjen. Forbereder et par bytter til her Senels. Ser nede I billedkanten her med to spillere som gjør seg klare. Nå har vi snart byttet ut omtrent hele laget her Belgia. Janu som trer den igjennom, og så må vi være forsiktige, for her kommer det et løp, men det bra av Fiskerstrand. Slipper den foran innbytter Kaiman. Ja, viktig at Fiskerstrand I de situasjonene bare ikke trekker seg på noen som helst måte, har stole på det første instinktet hennes at den ballen når hun, og det gjør hun. Farlig situasjon hvis man begynner å stoppe opp litt, og litt usikker på om Syrste Engel skal ta ballen eller hvem, men hun må bare fullføre det her. Gir seg ikke. Det kommer et brukbart innlegg her fra Iliano, allikevel, mot Kaiman. Som jager sitt landslagsmål, nummer 41. Ja, se, Tuva Hansen blir dratt langt over. Det en vi undertall bak. Det jo Bakstad som må kaste seg litt inn I duellen. Det på etterskudd. Det da vi får disse byttene. Det Feli Delacau som kommer inn på. Eurlings går ut. Og så så det vel også ut til at kaptein Vullart var ferdig for ettermiddagen. Tuslera går her og blir stående med sine 50 landslagsmål. Har gjort det to mål mot Norge tidligere, Tessa Vullart. Men ingen I dag. Belgia som har vunnet de to siste landskampene mot Norge, men bortsett fra det så har det vært norsk dominans med 9 seire og 1 uavgjort. Davinia van Mechelen kommer også inn. En 21-åring fra Standard Liège, en av de store klubbene I Belgia både på herre- og damesiden. Der angrepsspiller van Mechelen. Risikabel fra hengen. Det ikke første gang vi ser det I denne andre omgangen etter at hun ble trukket ned som midtstopper. Blakstad som litt tøff her mot bekken Delåse. En liten lille armen I ryggen her som gjør at Det også vel mister balansen og skal ha korrekt frispark. Frisparket kommer fra midtstopper Deneve. Det ganske godt slått. Det den første duellen der. Innbytter Marie Minart. Håper dette offside. Ja, det for ofte på bakerste, men jeg synes jo disse flere belgiske spillere Movold som falt der litt der da. Her får vi den norske skåringen. Thailand fine bevegelser da. Vi har sett den linken venstre siden etter at de byttene kom, og det har sett bra ut. Noe vi kan glede oss over I denne kampen. En herlig assist da, Thailand. Ikke den vanskeligste skåringen Karlsing Utland har satt, men det klart at det å være I posisjonen, det det vanskeligste. Komme I den posisjonen og kunne få den passningen. Ja, her kommer Blakstad igjen.
fin vending. Så har de spilt opp her da. Mobol som taper den duellen. Den kan bli veldig farlig. Fiskestrand velger å bli stående. Tror vel kanskje at hun skulle ut og snappe den foran Kaiman, som kommer til avslutning i det vi inne i de 10 siste ordinære spilleminuttene. Men de viser seg fram her innimellom Belgia. Ja, men hele det, egentlig det angrepet til Belgia, synes jeg, hvor vi er, vi blir liksom avventende. Det starter i midtbaneleddet, og så er det Syrstad-Engen som litt for sein, og så til slutt så er det Fiskestrand som... Det sprer seg litt, rett og slett. Når angrepet starter med at vi litt passive, så forplanter det seg bakover, virker det som. Så vi løper litt I rommet for hverandre inn i at Sævik og Reiten blir løpende ved siden av hverandre. Ingen av de klarer å skape noe dybde til hverandre. Ender opp at ingen av dem spillbare. Ja, Vilde Børissa vil ha det kastet. Jeg så til at hun hadde rett. Men det Belgia som får det. Det Laura Delose ferdig for I kveld. Og inn der med Sara Veinant, forsvarsspiller fra Anderlecht. Ut med en forsvarsspiller fra Anderlecht. Hadde 7 spillere I startoppstillingen her, belgiske seriemesterne. Og så burde de spilt igjennom på sin høyre side der, Belgia. Det vil bare være glad for. Her får du muligheten ved den anledningen I hvert fall. Her Hansen som bare slår unna I blinde. Vi sitter på til Eliano. Det måtte være Norges ball, men det blir Belgias igjen. Blakstad, som en spiller det veldig lett å like. Hun har en fandenivoldsk innstilling. Omtrent like god med begge bein. Også veldig god på hodet. Altså en herlig, herlig fysikk. Også orker veldig mye. Også har hun energi I spillet sitt som det oser av. Kommer inn I Rosemor I fjor og leverte jo fra første kamp. Hadde vel ikke trent med laget før hun skårte I første serierunde. Jaha. You want the doctor? Den har vi hørt flere ganger I dag. Det Månum som ligger nede. Ja, Frida Månum som det signaliseres her ferdig for I ettermiddag. Månum som slo igjennom med et brak da. Vi gikk raskt videre til Linköping I Sverige. Etter under 1000 minutter I toppserien. Ok,
Her har vi en tidligere LSK-spiller som også har gått til Sverige, Heidi Ellingsen. Movold vel som... Ja, ut med en LSK-spiller og inn med en annen I Volvik. Disse to kjenner hverandre godt, ser vi. Inn med Emilie Marie Volvik. Ja, LSK-spillerne har jo tross alt spilt noen Champions League-kamper og fått noen treningskamper da, I den vinteren, men det jo nå I materie I viken så har jo de kommer de fra en hverdag hvor de ikke kan trene. Knut Slatlheim snakket jeg med, de setter ut kjeglene om å gå fra feltet, så kan spillerne I små kohorter med to meters avstand trene. Ja, det en merkelig fotballtilværelse også I 2020 og 2021. Ja. Det Belgia nesten kommer til en mulighet, og så har flagget vært oppe nok en gang. Ja, den ser riktig ut den, selv om det en norsk spiller som veldig langt inne der, var det Volvik. Ja, det var Volvik som ikke var helt enig med resten av laget at vi skulle stå. Der lå 10 meter bak der plutselig, innbytteren. Det var det første hun gjorde I denne kampen. Fant til å holde avstand da, til resten av laget dine, så da... Får være måte på. Kommer bare til sin andre landskamp, Volvik. Kom inn mot tirsdagens motstander neste uke da. Da det Tyskland. Kom inn mot Tyskland. På Algarve I fjor. Og Norge tappte 4-0. For muligheten for revansj på tirsdag mot sterke Tyskland. Som først på den, og så får Kaiman lov til å skyte. Det en brukbar redning der fra Fiskerstrand. Men fikk stå utrolig alene der, Lyon-spilleren. Plutselig. Skrudda litt her nå Julie Blakstad som blir stående og avventer å se litt. Veldig god redning av Fiskerstrand for ordentlig hånda bak den. Det bra. Men, slurvet til måten vi slipper til det, den sjansen på. Hjørne sparket. Skriver seg ikke inn I fotballhistorien med gullskrift I hvert fall. Ja, men jeg er glad denne kampen her kom først. Det nok en grunn til det at vi har Tyskland på tirsdag. Det blir en helt annen utfordring. Bra treff av den belgiske spilleren egentlig på den ballen. Når den detter rett ned så det vanskelig å få litt kraft I det og få det ned. Det blir jo mye mer, selv om vi har måttet forsvare oss, kanskje enda litt mer enn det jeg kanskje hadde trodd da, utenfor hva jeg har sett av Belgia og hva jeg... Håpet og trodd, men det blir jo en helt annen kamp og kampbilde for Norge på tirsdag, ja, mot Tyskland. Og det jo bra. Vi ønsker jo å møte gode nasjoner og få bryne oss på et høyt nivå. Her har vi 1-0 til Norge. Par minutter før pause. Guru Reiten med et herlig frispark, og så det Blakstad og Terland, unge jentene som varter opp. Her står Reiten og Sævik og Utland I kø for å score. Og det målglade Utland som får lov til å sette inn sitt landslagsmål nummer 20. I en kamp som etter hvert har båret veldig preg av mange bytter på begge lag, og da blir jo de relasjonene som allerede var litt rufsete ikke noe særlig bedre. Så det alltid sånn I kamper som ikke fra første sekund glir av gårde og blir en parademarsj og 2-3, 4-0 og alt er bra. Det veldig mye læring I sånne kamper som det her for denne gjengen her som sitter her. De ser jo hva som funker og hva de må jobbe med. Får ærlige svar. Også fått en del svar på spillere, synes jeg. Hvilke spillere som helt åpenbart kommer inn I kampen her og utvikler kampbildet. Jeg tenker spesielt på Blakstad som kommer til pause som har virkelig tatt over den venstre siden. Ja, venstrebekkposisjon har vært en problemposisjon for Norge I mange år. Vi husker jo tilbake med gru på åpningskampen I EM I Nederland. Da man blant annet tapte for Belgien. Da møtte man jo Nederland I den første kampen og ble spilt over gang på gang på gang på venstrebekkplassen. Så har jo Kristine Minde kommet inn og vært mye på venstrebekken. Minde som har meldt forfall nå, men jo egentlig en spiller som trives lenge fremover I banen. Og det jo Blakstad også. Ja, de jo samme klubb, og det jo stort sett Minde som har spilt venstrebekk, og Blakstad som har spilt kant da, I Rosenborg. Så får vi se
litt hvordan de løser det I år. Blakstad har jo også blitt brukt litt inne I banen når, utover kamper, spesielt når de har byttet litt og sånn. Så helt åpenbart at Blakstad liker å angripe. Ja, her kommer hun igjen. Minner om at hun venstre bekk I dag. Men selvfølgelig med en offensiv rolle I systemet til Martin Sjøgren. Her svinger hun fram et hjørnespark selv om Tissot uenig. Den rullet vel over foten til den belgiske spilleren til slutt der. Legges til minimum 4 minutter og mulighet for Utland for nok en scoring. Blakstad igjen. Kanskje ikke den lureste vurderingen å gå på skudd derfra. Under press og litt ubalanse. Så det dette med å få avsluttet angrepene selvfølgelig, som I de situasjonene kan være greit, men det mye som skal til for at den hadde... Ja. Kommer seg ut av det der med æren I behold, Belgia. Fiskestrand bort den altså. Ser ut til å holde nullen borte mot Belgia. Norge går mot sin 4. seier på rad. Du har lyst til å lage frispark der, Gurveiten. Belgiske spillere rundt henne, men igjen da, hørte på deg Karl-Erik for å avslutte angrepet. Ja, nei, det noe valget til Thailand litt litt snodig, alene der, men likevel så tenkte jeg at hun kunne nok enten utfordre enda mer og prøve å komme seg forbi, eller eventuelt fått med seg flere spillere. Blir ut av balanse også der når hun avslutter. Stygg den her på utland, alt for sent inne der. Opp med det gule kortet I etterkant her, dommer. Fryktelig unødvendig. Sånne situasjoner som litt ekle også. Slipper hun unna det gule kortet her til så da. Ja, det skulle hun soleklart hatt. Det unødvendig disse situasjonene hvor man selvfølgelig prøver å gå for ballen, men så sent etter, og når det en hodeduell, så kan det fort få litt ekle konsekvenser, altså. Utland ute på igjen. Det jo tøffing. Det var en del triks opp I hermet sitt selv. Der det noe vinner ballen tilbake. Det Reiten? Og så det nesten gjennom til Utland der. Det hadde vært en fin revansj mot Tissot og Belgia. Som kanskje får en siste mulighet her til å redusere mot Norge. Det blir litt for spett her. Ser hvor mange I blått og hvitt som tilbake på riktig side. Som får alle 90 minuttene pluss tillegg I denne treningskampen. Han tar det sammen med Reiten og Engen. Fiskestrand selvfølgelig. Ja, og Tuva Hansen, så det 5 spillere da.
Vad synes du om Tuva Hansen I dag? Ja, så klart så helt ok. Jeg synes det har vært litt, gått litt på det vi snakket om. Relasjonene har vært litt ikke helt samstemt på hvordan vi skal opptre. Og så har det vært smårusk offensivt, men vi kommer helt, helt greit fra det. Jeg synes Norge løfter seg, og det var det positive I dag. Jeg synes at vi litt rupset I første omgang, så justerer man litt gode bytter med spillere som, som bidrar bra. Men jeg synes vi klarer å justere noe av spillet vårt. Det en bedre bevegelse. Vi spiller på litt flere strenger I andre omgang, men likevel så... Så det mye å gå på, det, det jo egentlig akkurat det vi kunne forvente. Men Guro Reiten sto I hvert fall for en vakker scoring, et frispark et par minutter før pause. Og så var det Lisa Marie Karlseng Utlang her til høyre bilde som slår av en prat med Reiten, som fikk æren av å sette inn 2-0 mot et belgisk lag som skapte en del muligheter, kunne fort fått en scoring I dag. I hvert fall en, men det klarte det ikke. Cecilie Fiskestrand kan smile over å ha holdt buret rent for Norge. Syrstad Engen avslutter her med kapteinsbindet, og Norge vinner 2-0 mot en motstander som sånn midt på treet. Men på tirsdag da skal man oppover mot toppen, for da det Tyskland som står på motsatt banehalvdel, og det blir en helt annen utfordring for Martin Sjøgren og hans mannskap. Vi nå nærmer oss slutten på den fotballkvelden fra Bryssel. Årets første treningskamp ender I hvert fall med norsk seier. 2-0, og det jo noe å ta med seg. Reaksjoner og intervjuer kommer litt senere I kveld på våre nyhetssendinger. Og også på nett på nrk.no. Så det da denne kampen mot Tyskland som spilles på tirsdag, og avspark der vel klokka 17, nei klokka 16 faktisk, allerede. Så da det tidlig avspark. Norge mot Tyskland. 4-0 til Tyskland forrige gang lagene møttes. Ja, jeg tenker egentlig at vi, Christian og Karl-Erik, egentlig kan si takk for oss I kveld. En riktig god kveld videre, og god helg, og så det mye mer fotball I dagene som kommer, og vi gleder oss til tirsdag og Tyskland. Det blir en ordentlig match, Kalle. Takk for I kveld. Sendingen sponses av